Har dere kommunikasjon på hverandre, eller? Ja. Eller er det, går de sånn der, I'm a Barbie girl, fine? Ja, ja, ja. Skal jeg synge og påføre, da? Ja. Begynner du å få pulsen, eller? Jeg hører det nå, ja. Jeg hører bare puste igjen der. Åja, ok. Du får si for deg at det kommer noen ukvemsord. Så. Jeg kan vel kjøre liksom bare rett over her, sånn. Bare følge... Du, hvis du vil, Jon prøvde det for deg, og da måtte vi tømme hele sykkelen på vann. Ja, han drukta hele sykkelen. Så. Tre opp i bakken her. Prøv å treffe 90 grader på. Kommer du litt på skrå, så sklir du. Ja, det skjønner jeg. Og vær veldig forsiktig med kløtsjen og kløtsjen. Når baker du treffer, kløtsjen så ruller du over. Hvis du har pådrag da, så sklir du ut. Ja, bare spole på stemmene. Ja. Så du må ha litt fart, slik at når du baker du treffer tre, så kan du bare skli over. Men med da en del rimelig bakkeoppstigning da. Ja. Da er det bare å legge inn, jeg ligger jo tredje gir og slurer på kløtsjen. Ja. Men hvis du ikke har fart nok, så heller legge inn annen gir og så slurer. Ikke begynne å gire til første. Nei, det er dumt. Hvis du skal rett ut i terrenget sånn, da ligger jeg første, for ellers så går den så varm. Nei, det som er så fint med stykken her sånn, du kan kjøre et veldig høy gir. Ja, ja, ja. Det er jo trappet. Ja da, ja da. Har han gitt opp nede der? Nei, han har ikke gitt opp, men han tverret for en utveis. Men kan han ikke kjøre den andre veien da? Skogkanten bortover her. Det er så jævla myret på nedsiden, skjønne. Ja.
vi har vel ikke vært over myra i år, så... Nei. Vi får sende ut disse her 500, det er bra draget, vet du. Ja. Bond speaker. Send ut de først. Ja, det er... Jo, nei, jo mer over til høyre dere kjører, jo tøffere er dere. Ja, jeg kan ta bildet. Ja, jeg kjører kilometer ned dit, jeg, da. Neida, så det er fint det, altså. Ja da, ja da. Jeg får så fort armpump, ass. Ja, det er det. Du fant et høl? Jeg fant et høl, da. Ja, ja. Jeg er tilbake og ser om jeg ser han. Hva går det på der, du? Fra Falken. Her har du virkelig funnet et høl, ja. Ja, det er aller dummeste tenkt å gjøre, det er å ligge nedi et annet gammelt spor. Ja, det sier vi noe litt med her. Skal vi se. Vi tar forhjulet først. Sånn. Sånn. Får du slep det sidelengs nå. Der er det oppe, vet du. Jeg merket det. Jeg var nesten over styret. Åja. Oi, oi. Og følge bak meg tilbake, ut igjen da. Ja. Så nå klarer du å starte og lurke deg ut opp mot sykkelen, og fikk den der, ja. Thank you.
Han fant hølet! Det er sånne som mitt, eller? Ja, det er så bra som går. Det jeg sa til han, at du egentlig ikke ligger akkurat samme spor. Nei. Legg deg heller litt rand i til siden. Hvis ikke du ser at det er helt tørt, da. Så lærer du deg å lese myra, etter hvert, når du har gjort dette et par ganger. For der hvor det er gresstufster, der er det feste. Vi har ikke trær, fordi de har røtter og sånn tufster, men er det liksom flatt og det ser helt nydelig ut? Da er det så djupt. Måse er litt skummelt. Ja, sånn. Med en gang det kommer noe gress og litt sånt, så er det litt mer hold i det. Ja. Og så når du begynner å miste farten, så må du bare sikte mot noe sånt over, og så bygge opp farten igjen, og så kan du... Ja. Det blir grisete, da. Yeah. Over neste her, og så er det vel en liten kilometer ned der, så kommer vi til en vei. Ja, vi bestemmer oss selv. Ja, jeg bare... Altså, vi kan jo kjøre... Ja, ja. Dere får si fra hvis dere vil ut i skaven, eller? Jeg bare følger dere. Ja, altså, Jon, vi kan jo ta... Når folk blir sultne, altså, det tar like lang tid tilbake som vi har brukt til nå. Ja. Men klokka er ikke mer en halv. Det går vel litt raskere tilbake, for du har ikke de oppstigende, det er litt sånn ned. Så... Ja. Ja. Slipper litt plunder da. Alternativt så kan vi jo kjøre rundt det hogstfeltet tilbake. Der hvor jeg brakk girsalteren sist. Ja, jeg tror det er med Knut. Jo, men Knut er ikke det som er noe problem da. Han liker Knut. I tilfellet ikke har skjønt det. Jeg synes sånt er kult. Og så må du slutte å puste så fælt, for det er jo ikke du kan høre på. Ta det litt saktere neste gang, så jeg får enda bedre filmopptak av det. Ja, jeg skal passe på det. Du slo deg ikke? Nei, det. Og så trenger man ikke, man må ikke kjøre ned i de verste hølene man finner. Det er lov å... Jo. Det er det du lærer da. Nå har du funnet to. Første av det, det er det siden mens jeg er opp ned, så ser du han meg peke på kameraet sitt. Da er jeg på film. Han tok jo fremlegg salto, da. I hvert fall 50% av. Du var skorpion nå, sikkert. Og mens jeg er opp ned og ser bakover, så ser jeg bare, da er det på film. Ja, det er bra. Ja, nå er det vel en og en halv stolpe til, så er vi vel ned på veien, vel? Ja, men stien fortsetter på andre siden av veien nå. Ja, det går til, ja. Så, men det er igjen, vet du, jeg får finne ut. Vi kjører i hvert fall til veien, da. Mm. Første mann! Ok. Start, du. Ikke sånn du lurer unger. Det er bare, altså. Herregud. Helt nett. Ja. Nei, jeg vet ikke når du vil spise. Nei, vi har ikke røret, hvis du... Ja. Ikke noe med meg. Ja, men da prøver vi litt til. Det er liksom litt verre med meg, vet du, som er såpass slank, og jeg har liksom ikke noen fettreserver å gå på og sånn. Men du har med deg sjokolade, har du ikke det? Å faen, og cola! Ja, ikke sant. Hva er det?